Arne blir på det som skal si I kveld, så skal vi begynne bøn. Herre, vi takker deg for at vi kan være her etter bibeltuma, og kunne hitje ut hele I år, som har sånn jeg å lære oss. Vi takker deg for at vi øyer til som dere frelsere, så mange som trykker var til. To år åpenberet I jøkken til årsskriften her, om det frelser som du gjørst hver menneske til røyer, og be for dagen så lust og kveld, at om noen som ikke resvises I ordan, og ikke tidlig med til en frelse, at han skal suttje etter grått og kveld, og takk med til det ber jeg om I Herrens Jesus her, dyrer bra navnet. Amen. Jeg er ferdig, og jeg synder etter til det som sier søgnet så kveld. Er det her, tar jo I Rebekka og Jakob, Lumpa og Isak. Det var så løs at Isak var bedre ved den eldre sonen, og Rekol var bedre ved den yngre sonen. Og Rekol hei finnes å vite, og god hei åpenberen til, at det var den eldre som skulle tjene de yngre, at hei finnes å vite langt å ta at det ble føtter, og muligvis helst har hun omgående glemt dette. Og det egentlig sannsynlig at hun også har sagt det for Isak. Men jeg vet ikke, jeg tror ikke å si noe om, og vi vet at det er Bibelen kortfattet. Og tog hun så interessant at det vi bør ikke legge noen lærer I nækka som vi ikke kan stande innenfor, men vi tar lov å lese å tenke svøyma, og hvordan man det så har vært I middelreglene her. Men hvordan så sørger vi at det her at Isak har sett seg for at det Esau som skal ha signingene. Esau den frumborne, og han skal ha signingene. Og han blivit gammal, og så nu vil han ha dette gjørst. Og han bier Esau færa ut og vøye seg kreatur, og gjør noe gå målte til, og så skal han eta, og så skal han sykne han. Og Rekol høyre, han sier det her, og så får hun en gang på å vite Esau færen, så kjipper hun fire og sier, Jakob, nu skal to gjøre som jeg sier. Han melder sin til møter, men hun sier, nei, du skal gjøre som jeg sier. Dette her, hvis det noe bann og sånn her, så tar ikke det med. Og hun færen sa fære ui klægen I Esau, og hun gjør en gode måltid til, og så fer Jakob inn. Og hun beklager han vi sier kjenne så at Isak heldre etter over Esau. Esau var nemlig løyen, og hin var snøkker. Og Jakob ble så signa av. Isak signa Jakob. Og dette var alt som så et Guds vilja. At Jakob skulle få signingen, at det var Guds vilje. Det var sånn at Isak, det sa vi sørste kveld, og Isak bøyna veien sier, han var rastløslien, han sier, hvor var det som var her, og jeg har signet han. Men så sier han bøyna veien, og han skal også være signet av. Han var bøyna og klar iver, at dette var anten som vi iver honom, og han signet den rette på sjølen. Men det som ikke var rett, det hadde vi det tåre å si, det var til Rebekka til å måle I sånne renter. Vi kan skilja Rebekka illa vel, men her nekka lærere alltid til okken som tryggvand. At ofta det at tryggvand sviker av god. Vi tål at vi orsker ikke boja etter sværen fra honom, og vi gjør oss avtålen til vi får ikke svær. Men vi øyer alltid hvordan alt så gonger, og hvordan det viser og venter, vi ber om akkurat, og vi kan skal få det ikke, og vi talte at det så mestet alt, og så begynner han å spørre, og les på salmen her, til David, og tar som han skriver salmen her, til høyre til at etter fer, at hvordan lunge, herre, hvordan lunge, og hva du god, da spør jeg på andre måten, som djupt nere, hva det våre av den underversken, og
Og noe som god her til stegar. Men vi kunne sannelig med lyta av god. Han har sagt og lyfte, og han har sagt her at det var den eldre som skulle tjene de yngre, og Rebekka skulle bare hilde fast vid det. Og sagt ved seg selv, nå ser det ut som alt gong den skal av veien. Nå får Esaf inn her og fær sikningene. Men her to har sagt det, og jeg lyder av at det er som to sier. Jeg trykker vi til å ta det rette, Rebekka skulle gjørst, du er god, jeg klarer det ansmattler. Det er helt sikkert. Han behøves ikke åkken å hjelpe seg. Dette er en lærepenge for åkken. God behøver slett ångene av åkken til å hjelpe seg. Det er at vi slipper at gjøre forskjellig, og holde hans ord fram, og kunne vittne for mennesken. Det er altså, det er bare en større nøy, ikke annet. Her er en gjørsta sås, at vi kunne være pjøys ned. Men han høver ikke bruk for åkken. Han klarer sin ting utan å vide hjelpen. Og Rebekka kunne, hvis hun ikke gjør det dette hendan deg, og Jakob ikke gjør det her, så kunne jeg sparse for nek. Og vi så ikke så avløyngene av tog som kommer. Heime oppløsest, det blir ikke bare en ring atmosfære, men den eldre ligger et løyven og ikke at yngre. Han er så over, og den yngre nøyer seg rym, og når jeg selv ber Rebekka og Isak, når jeg ber han færre sted, og ikke kom etter i åra vis, og de visste ikke om de nærkrande så han etter her i løgnen. Alt dette kunne de være spart fire, hvis jeg la du god gjøre at man er lova, og ikke blanda oss på i. Vi tar se det her, Abraham gjør det samme, han blanda oss på i, det som god jeg sagt skulle være, og det ble bare til, det var akkurat samme måte, det ble ofri i høymen, og de kom og hesta til som kjelevær av tog som de gjør. Jeg vet, så ikke så at jeg er langer her, og ferdig ut den 28. kapitlen i Fyrste Mosebok, at Jakob færa sted. Han nøyest av færa sted, og Isak og anlegger hun øysene av færa få av sånne kono av 18. Og han ikke skal få av sånne kono her av kona 19, fra kona Tom Høtten og kona 19. Han skal færa til 18 kjøsar. Og han færa så til her som Lea var atafra. Og det var i Karan, som la her några Lea, henne med en ånda erfrat. Han færa så hendan lenka av sted. Og hendan her, jeg skal lese noen vers her, i de 8. kapitlen, fra de 12. versen. Jeg skal lese vers 12-15 og 16. vers, eller kanskje jeg leser bare alt. Jeg leser 12-16. vers. Dette her er en kjent søva som nok nek komast vi. Jakob har nå sted og ber skjepa og tog løgene til Karan. Av fersøyne kom han til et høylige steg og var her om nottene vidt at solen var undergringen. Og han tog en av støynene som lå her, leie han under hødsutt og leie seg så her at sova. Her hei han dreim, han sa stia standa hjørne, og var i ente og honom kom opp til himmels, og englar gods gikk opp og nye jøgnan. Og Herren stod fram av fyrjan og sier, er i Herren god Abrahams færgstånds og god Isaks, landet ut under ligger ut, ta djevit her og afkom og tøynom. Afkom tøtt skal være som dustia i hjørne, og du skal brøya det vesteretter og esteretter, norretter og soretter, og i tær og i afkom og tøynom skulle allar aktere hjørne være signager. Jeg skal være vitt der og varvøyda til hver du så først, og jeg skal føre til aktor til dette land. Jeg skal ikke fære fra der, før enn jeg har gjort det, og jeg har lovet det. Da Jakob vakna opp ur svavne, sier han, sannelig er Herren av hessen steg, det visste jeg ikke. Og øtte fall av han, og han sier,
Hetta må være det høylagste, visselig husgods her postur himmelsens. Det underfullt å lese. Hest unge mauren ligger her, og han hestar som han har sova og gjørst. Han har jo så vært utleggt. Til stuttligt. Han har sagt foreldrene og farvel, for han skal ånga til sutja til aktor. Han krever å være øyla nek og arbostor, Arne Tåra for aktor, og kanskje esa og blukka av. Nei, han hever han da så holdt stuttligt. Han er ikke litt av ånga puto, han er en støyna litt av her. Men det er lite etter møter kanskje du biri han bærer på. Kanskje han også var 8 fotler om det som han har gjørst, og hva du hinn alvalde måtte for å gjøre via han. Jeg var ikke akkurat hva jeg tenker av verden høyt jo. Men vi ville sagt at hesen drongeren, han kunne vanta seg en refsing, han kunne vanta seg bei årt og anna. Og i retta sett til hvordan så Men her ikke årt bebreidande år. Det er det som så underfullt, og vi skal legge mestes. Han bebreidar honom ikke, det stender bare Herren støv fra Mafiria. Og så begynner han å gjøre om disse samme lyftene som han gjør i Abraham og Isak. Det samme at landet, dette her landet, Kanans land, dette skal være åkning til at tog noen etterkommer, til at her. Og så sier han om hvordan avkommet skulle være, som dustige hjørne. Og jeg skal være vittar og varvøyta til hver du så først. Og jeg skal føre til atter til dette land. Jeg skal ikke fære fra der, før enn jeg har gjort det, og jeg har lovet her. Det er bare, jeg skal gjøre, her en god som stender og døyler ut bare. Jeg sa røyk og gaver til en mann som ikke fortjent. Dette så gav mynd og bare nøygods. Så la stender god øyne i det. Han stender og brøyer sine gaver ut. Kunne han øyne så det stender han vi utrettar i hånd til hvert menneske og bjøver dem evet liv. Han som har skapt oss til å være her og stått tøyerskøy. Han stender og vil gjøre oss alt. At vi kunne bli vi av livet og i alle æver. Han hever dette tilbøy, men de har ikke ordentlig å ta året. Tilbøy men ganske... Jeg vet ikke hva man skal si om mange tilbøy man hører om, men han stender her vi ser gavene, og djever bæra. Herren givet at noen alt. Han givet at hvers menneske. Han gjør sånne freds og røyer alt. Sånn at Korintherbrevet sier at han samt høymen ved seg selv. Alle høymen, alle mennesker er han samt ved seg selv. Det vil si han gjør for logik. Synden bostor tidsen av krossen hon, og to frigjør. Og dette det som han bjøver okken. Spurningen bare om vi vil si takk og takke med ut. Det spurningen. Det også som jeg alltid skal ta fram og her, som han sier her, ta en djøren alt det her, til det 14. verset, enden av tog. Og i tær, og i afkommet tøynen skulle atler atter av hjørne være signaer. Hatt det noe aktig at det som han har sagt, trutja ferner vi appansere, og øyna fer vi pappansere. Og nå sier han til atter vi Jakob. Og hatt der, sier Paulus, viser direkte til Kristus. Paulus sier at han sender ikke afkommen, som om det var, men afkommet tøynen. Han sier at det Kristus, som lov over her. Så ser man hengande i Bibelen. Tar få etter her, attarfedrene, 5 ferner stender etter her, om at her Kristus skal komme. Han kom 2000 år 17. Høymen så fordervaver, at det er aller faksto som trykker var nå 2000 år gynngjene trekt, at han stender nær for doren, at komme og fer, så som skriften
lovar okkom. I stedet for å si at høyre som ordentlig stand mot og gode, og ikke trygg var han, tar seg at det alt en penta, en søva som penta sammen. Som vi sier, Moses slett ikke til, tak han tar prekva etter omkron. For øyelt har vita godt, hvordan det gikk 4.000 år, så ja. Og kasta for bor hetta som den skriva nyer her, og vil gjøre hetta til en penta jeg søvo. Hoksa det til. Det fornuft? Nei, hos år sier at god til vi gjørst vursdom hamsens til dorskap. Til den røyne dorskaper. Jeg stamte med det hos år. Hos år prekva seg kjolt. Jeg skriver at øyne for jeg stikker sosialen for nekken åren så gjerne til som noen annar er sagt, ikke om mine munne. Men at Bibelen som en leiva. Du behøver ikke stille det fremme for Bibelen av verjene. Du har verje seg selv. Og en dag kommer tøyr som stande møter og suttja til. Om du ikke venter vi. Vi er færre, så vi er affær ved Jakob. Jakob kommer til Karan, og langt og Arnan kommer inn i byen, eller inn i plosset her som mammabodjan sier Laban er og bor, så hittar han Rækul, døtteren sier. Hun er ute av marskene, passer på seien. Og han tåsa vid Rækul, og jeg vet ikke om det var Karla i første egnakast, helst til, han langt over elskavur. Han første dagen. Og hvordan så er stendet her at han var så gaur i Rækul, og han kommer så inn, Rækul fer inn ved honom, eller Laban høyre etter, og han kommer rennende mot honom, og teker om halsen honom, og kysser han, og så er han her under tog. Og så sier Laban, ja, men Jakob, du kan ikke bli via at være her, som er, og tjäna mer utan lön, sikkert vil ta lön. Jakob, han sier, jeg skal tjäna der 6 år, ikke få i Rækul, yngre døtteren eller kon. Ja, det er funnet, sier Laban. Ja. Ikke gjør det heller her enn noen fremmede. Så gjør det til avtalene. Og da stender det, det var som nekker få i det her, Jakob hentet tøyen, hun rannast det, og han elsker i Rækul. Og så tjejer Argentien så sier han Laban, nu tog jeg ute. Nu vil jeg fære inn til Rækul og takke han alle konu. Og Laban gjør så et veldig brytlopp. Da stender det her kom ødel av stedet i varslene. Og var det tjej det her. Men det som hesen er makatlan kulleren Laban gjør, det er ikke pent. Det var så løs at sier en vær såleis, mentene vær såleis at høymen her, at kvinnerne og da det var bror kosser, så hadde det der slør fire. Vi minnes også fra at det tar i Isak ut av marsjen i Jack, og Rebekka kom først og fyr og sa Isak. Og så aukon seg nyer av esene enda. Og så kalt hun slør fire seg. Det var en ekka øyla vekkust i samband vi at blikkvast. Det kan tidja så synder omtalet for åkken i det. Men man tenker på hvordan spilt alt i det her som er vidjant. Så kan man yngste man hei synder av som attor. Men hun er sløre fire og til hever hun fire alle nattene. Det takker det ikke vekk for morgenen kommer. Og da morgenen kommer et første brytelsnattene, nå takker hun sløre vekk, og Jakob sier til sitt for, ja, han må være lukket rastløslig som papsøn, da han er siktene. Jeg kan ikke huske meg til altså, hvordan ytterlig han er ved vi. Han er lumpa. Så mye det er. Og da sier han ved versfeier, han sier, hvor er du sviker med? Men Laban, han sier på en av veien, nei, men lett noe brittlesvigene genka.
tja Leo, så gjør vi det rækol øysene. At fyra at du er tjej og er trært. Han lumpar han nu til at tærna seg i høylig tjej og er for ånds. Det er det som er for på seg sjøen. Så det er ikke ondalt å at det blir litt uttrykt i en Laban. Han er ikke kjent for det gode. Tog verre. Og vi leser oss til at Jakob har 4 syner ved Leo. Og det var så at Alea og Rækol som det var skikkert til at hun det finnes ikke, det var jo kostet seg ikke at det var ryko, det var virkelig rykjes menner. Så det hadde kursen av trettkvinner, som det er 8. Og Rækol er så kjett om at hun ikke, nå er Lea finnes 4 bøten, og hun færre ikke bøten. Det var som en ofrukbør, det er en øyelig kjett om. Og så gjør hun Jakob sånne trettkvinner. Det kan henne at kone og øsene. Det så på en måte at hun til akkurat som jeg sa her, og så fær hun 2 skiner. Et land, og en sånn. Og det ble så løs at Billa at hun fær 2 skiner. Og så ble en kapping her, og så fær han le og øsene. Når han fær Silpa at hun. Henne fær han fra Leo til trettkvinnerna, og han fær 2 skiner ved henne. Og så gjerne fær Lea selv 2 skiner. Nu var Jakob han har gjort 20 syner, ja. Og så gjerne forbarma godse i Rækol leser vi, og hon gjerst vid baden, og hon føyer Jakob i Josef, som den etlenda sonen. Jeg skal så fære i 13. kapittel og lese noen vers i 13. kapittel. Jeg skal lese versene 25 til 32. Ta en Rækol hei 8 Josef, sier Jakob i Laban, let meg nå slippe sted, så jeg kan fære her som er fra til land mot. Låt mig få av kone mine og bøtten mine som jeg har tantkjøtt her. 4, og låt meg fære sted til vårt jo selv hvordan jeg har tantkjøtt her. Men Laban sværa i honom, hei et har funnet nøye for egen tøyne. Jeg kommet etter at Herren vil signa meg for tøynes skuld. Så sier han, si selv hva du vil ha i løn fra meg, så skal jeg lete til få til. Jakob sværa i honom, to oss sjálfur hvordan jeg har tantkjøtt her, og at åkentøyen våren under hånden min. Arne kom vært av lydig ut av 8, men nå det vakse og vår negv. Herren har signat til hver jeg så sette felt min. Men når skal jeg nå også slippe gjøre nekka for mot egna hus? Ta seg Laban, hvert skal jeg da djeva til her? Jakob sværa jeg, du skal ikke djeva mer. Vil du gjøre som jeg nå sier, så skal jeg framvis være hyre, tjatt her og røkta fylgjetogene. Vi synes at her er Jakob sier vi Laban at god til signa til. Det var lydde poster som du 8 da jeg kom her, men nå er det en ryke med av. Og hatt er i sannhøyt, han har langt åsannet det. Han har langt sagt det til Laban, jeg kom etter at Herren signa meg for tøyna skuld. Herren signa i Jakob, og han signa ikke for i Laban. Og han vil gjerne ha Jakob og bevere han tjåsar. Og så gjør at han avtal, og jeg lyser etter ofte en jøkken. Ikke bare nå flere for den der, men også før. Vi kom ikke ordentlig av botten og gis nere. Det virker som det fløkt for meg. Det var ikke akkurat det, men da gjør han avtale om hva hvor skal hava. Og det ser nesten ut som at Laban bøyna veien snøyter han, men jeg vet ikke ordentlig. Jeg blir sikker ut i det. Jeg vet ikke ordentlig hvordan dette her skal skiljes alt. 22. vers sier, jeg skal i det genga jøgna at fylkjetøyne,
og skilja bort ur alt det i flekkut og skarvut og alt det i svart av seienom, som løs alt det i skarvut og flekkut av gøydenom. Og så sier han, slukt skal sujane være lønmoen. Hvis jeg heter her skal skilja så løs at Laban skulle skilja alt det her fra fisk nu, og sujane, så skulle Jakob øye alt det som ble flekkut og skarvut. Ja, så gjør de Laban etter avtalen. Men jeg vet ikke om det skal skiljas arvis, om det vet jeg at Jakob skulle øye alt det her, men det ble så kurser til det at Laban fører stav i ødlom tog som har flekket og skarvut, som var her. Og som sagt, jeg kom ikke ordentlig til når jeg visste om det her, hvordan det var, og onkel kan kanskje sier meg det som leser dette, og kanskje som ikke onkel blir sikker på akkurat hvordan jeg skal skilja, så det er nok så overførst at vi ikke vet det. Men i halvdels kurser man kan si at sikkert at Jakob i kurser så lumper han jo versfeiren, så det stender etter. Han gjør det så løs, og han har funnet på han hva snilt der, og han gjør det så løs, at han hever tant i 6 år, disse 6 årene som han var trært. Ta øyer han alt det sterske, men Laban øyer alt det vøyka. Så her negv, altså lumparoi. Jakob, han var sniltur. Og det stender at tøtningen av Jakob han som helder i hælen, han helt i hælen av bodjasvinnen. Da det kom mammene. Det betyr det, men det betyr også at han spenner feutfire, og at han tråkar annan bostor. Så det stender om Jakob. Så jeg hadde det tøtninger. Og han høyre sinen der, Laban, svokrarna seg. Han høyre at han sier at til som papi øyer at Jakob gjør seg ryka. Han var blivet en ryke med av stent. Og det holdt ometallig han ikke. Ikke bare kreativ, men også træler og trallkvinner. Han sa det også av ansikten av versfeirsvinnen at han var ikke den samvisse som før. Han gjør så av at han rymer, og han snøyja seg sted. Og det egentlig spennende søva, og jeg hadde vi begynner ikke på han i kveld, at han bor i nessa legekveld, og ferdig gjør noe til. Det en spennende søva, og hun ekkelig spennende. Det er på den måten at han snøyja seg sted, han kommer etter honom, og fer han atter, og så ikke minst, da han stender i fyrs ned, og møter Esau, bodjasønnen atter. Og så har han en nattarbeid der, som sier av metaljan ekv, i antaljen tuttning, omvenda mannen. Men måtte ha en signat her som vi da har hørt kvöld. Vi skal synge nummer nu til søgnast, at han at jeg har byen stått av bøen, så skal vi synge nummer 141. Hun om nøyene. Og her nøyen, lukner vi et veraldar her. At hun så vui og så staur som et veraldar her. Og hun båndleis. Og enda leis vui, så hun enda møyren til. Herre, vi takkar deg for den lærdom som skriften er djev okkom. Takkar deg for at skriften er skia tingene just som det er. Sier fjæle ikke tyver, vøygløyganar, tja gauen mannen, og som det ønta og jokk om menneskjen, ødel vi befangt vid ønta.
Og vi kunne ikke pøyke etter nøkron, kjølt ikke etter lapan, tog okkom bor ikke godt, sier Paulus. Det bor ikke godt og okkom. Det bare tog en stora nøye at det så fratt som det Og til å takke av det fire, jeg vil lært nøyene å kjenne. Jeg kan si som holdt unger. Og det kan nok alt som inne her sier. Vi pryser det fire, og lært denne nøye å kjenne. Hun vener og opp til å avnokta godløse og livet samelig og rettvist. Vi har jo noe som nå stendt å skrive. Takk av det fire her. Vi ber for Øtlentunnen høyla og at dette virkelig må suttjast atter løy okkara. Jeg vil ikke løytjast det som får derva og det som får derva i høyme som vi der og i. Men at det sast at en omvending er færen fram og løy okkara vi til at vi kommer kjenne til som okkara frelsare. Vi ber om å sikne kvann anstakene som er vært her og kvann anstakene som er seg og hørst i kvöld. Vi tog døyra på navnskild. Amen. Så skal jeg synge nummer 141, og vi sang på Gudsbølgs. Og vi skiljast. Men släpp